Ja, da nærmer vi oss en ny begynnelse. Temaet nå, det er rettigheter og rettighetspolitikk, open access. Og jeg må jo si at vi fikk en god del gode poenger fra det forrige panelet og diskusjonen her som vi kan spille inn til det. Ellers så står jo problemstillingene, de står nevnt her i programmet, og jeg har også notert meg noen sånne spørsmål underveis, eller litt sånne punkter å ta tak i. Det som har slått meg i alle fall, det er at jeg nevnte jo innledningsvis en sånn open access-seminar som vi hadde på SAS-hotellet sammen med norsk faglitterær forfatter og oversetterforening i hine dager, og jeg føler jo at diskusjonen har utviklet seg veldig, som man har gjort med akademisk frihet. Nå er vi i 2016, og ting er blitt mer nyansert. Fronten er både skarpere og sløvere på et vis, altså, men nye momenter har kommet inn hele tiden. Jeg føler vel egentlig ikke at du har denne voldsomme entusiasmen, selv om noen har den, men nå er det mer sånn nyansert. Vi har fått sammen et veldig bra panel, som består av to damer og to herrer. Jeg tenkte gjøre det på denne måten, på samme måte som Tore gjorde i sin sekvens her, at hver av de fire her får 10 minutter til å gjøre rede for sine ting. Men før jeg nevner panelet og tar det opp her, så kan jeg bare nevne en del problemstillinger som jeg har utledet ut fra diskusjoner vi har hatt i Forskerforbundets opphavsrettsutvalg, og ting som vi også har drøftet med NFF. Og det er blant annet skaper open access en press på den enkelte forsker til å publisere i kanaler som egentlig ikke er førstevalget. Støtte gjennom publiseringsfond tilfredsstillende for hele forskersamfunnet, eller står noen i fare for å falle utenfor, kan vi risikere at bare artikler og stoff som blir antatt får publiseringsstøtte. Det har vi sett tendenser til når det gjelder sånn vedtekter for publiseringsfond. Altså man må liksom være antatt for at det skal utløse penger. Vil det fungere å bake inn publiseringskostnader som en del av forskningsbevilgningen, eller vil dette bli liksom utvannet på sikt? Er vi sikre at dette blir tatt vare på? Og så er det jo spørsmål om hvordan klarer vi å ivareta små kvalitetstidsskrifter i et lite språkområde? Og er det rimelig at institusjonene, bibliotekene skal betale gjennom rådyre abonnementsordninger for forskning de selv har bidratt til finansieringen med? Det er et viktig spørsmål. Og så er det selvfølgelig det som er veldig, NFF er veldig opptatt av, det er jo nemlig konflikten mellom telekonsystemet. De er jo veldig opptatt av både telekonsystemet selvfølgelig og open access, men først og fremst stipendene. Som dere vet, så vil jo ikke artikler publisert i open access kvalifisere for stipend. Jeg vet at Tore har gjort seg noen beregninger i den, om du vil si det senere eller ta det opp, men det var jo ganske... sjokkerende tal på et vis. Bakgrunnen som sagt for dette seminaret, det var en forskningspolitisk seminar, altså den ideen vi fikk når statsråden Torbjørn Røe Isaksen sa at man innen 2019 skulle ta sikte på at all offentlig finansiert forskning ble publisert i åpne kanaler, og så ble det nevnt denne arbeidsgruppen. Og nå nærmer vi oss denne arbeidsgruppen, sånn at den som får sist ord i dag, det er jo Katrine Bjerre, som er daglig leder av Kristin. Så den rekkefølgen vi har valgt nå, det er å begynne med forlagsdirektør Hege Gundersen fra Universitetsforlaget, professor Kjell Lars Berge, Universitetet i Oslo, Ola Torvund, professor ved Universitetet i Oslo, også er leder av Forskerforbundets opphavsrettsutvalg, og han sitter også som styremedlem i NFF. Og til slutt Katrine Veidsten Bjerde. Så da introduserer jeg det på følgende måte, Hege, at jeg sier rett og slett at du er for bakgrunnen din
er at du har hovedfag og doktorgrad i medievitenskap fra Universitetet i Oslo. Du er forlagssjef, tidligere sjefsredaktør ved Universitetsforlaget. Og du kan, hvis du har supplere litt om deg selv, så må du bare gjøre det. Da har du 10 minutter. Vær så god. Tusen takk. Jeg tror ikke det er min bakgrunn egentlig som er interessant. Jeg nøyer meg med den introduksjonen og sier tusen takk for invitasjonen. Jeg er veldig glad for det. Det er et tema som engasjerer meg veldig. Veldig ålreit å få lov til å si noe her. Jeg var på Munin-konferansen i Tromsø for flere år siden. Jeg tror det, ja, kanskje 2010, det er jeg ikke sikker på. Temaet var Open Access. Vi var 3 fra universitetsforlaget der og deltok i debatter, da som nå. Og den siste dagen var det en som sa fra talerstolen, jeg tror kanskje det var Jan-Erik Fransvåg. Han sa at universitetsforlaget i Open Access-debatten minnet han om en gammel mann som forsiktig vasset ut i kaldt vann. Skvettet litt vann oppover armene og lurte på om han skulle bade eller ei. Ja. Og tro meg, dette var ikke ment som et kompliment. Den gangen, altså, Vidar Enebakk snakket om at vi kan selvfølgelig snakke om frihet eller tvang, vi kan snakke om frihet eller åpenhet. Den gangen var det mer sånn, ja, er du for gratis og åpent, eller er du for kommersielt og lukket? Det var egentlig liksom den dikotomien vi følte oss plassert inn i. Men på sett og vis så stemte dette bildet veldig godt. Jeg husker vi følte oss truffet. Og vi så for oss de litt blåbeike, ulekre leggene og grøsset lett. Og den gangen var debatten mer polarisert, og det var annerledes. Og heldigvis, som det ble sagt i innledningen her også, så har vi fått en mer nyansert debatt. Jan-Erik Fransvåg, altså selve bademesteren av Open Access ved Universitetsbiblioteket i Tromsø, og hans like, de var i vannet den gangen, og resten var på land. Det var veldig enten eller. I dag har universitetsforlaget 8 Open Access-tidsskrifter og 5 Open Access-bøker liggende på Idun-portalen. Vi er altså helt klart svømmedyktige. Men jeg mener fortsatt det er lurt å vasse ut i dette farvannet, ikke stupe. Nå kommer det politiske føringer, pålegg, med formål om å endre publiseringsmønstre i retning av Open Access. Og vi skal være på vakt. En ting er Open Access-tidsskrifter som springer ut av miljøer og fagfelt med sterke tradisjoner på Open Access, som springer ut av, med ildsjeler, og, altså, som vi må ønske velkommen. Men den omleggingen vi ser nå her til lands er av et annet slag. Forskningsrådet har bestemt at alle tidsskrift som mottar støtte fra dem skal være Open Access innen 2017. De skal altså legge om i løpet av året. Vi snakker om 36-38 tidsskrifter. En sentral del av norsk vitenskapelig publisering går gjennom disse kanalene. Veldig viktige tidsskriftkanaler for det norske akademiske miljøet. Og i kjølvannet ligger også Nordisk publiseringsnemnd som signaliserer at de også vil stille det samme kravet til de tidsskriftene de støtter. Altså alle tidsskriftene med nordisk profil som kvalifiserer til støtte. Dette vil endre publiseringsmønstre i norsk humaniora og samfunnsfag spesielt på måter vi ikke har oversikt over. Og vi ser også nå at Kunnskapsdepartementet vil ha en overgang i løpet av, eller innen 2019, mot Open Access-publisering. Dette skal, er det uttrykt, fortsatt være forenlig med prinsippet om at forskere selv skal velge publiseringskanal. Dette er viktig, men en utfordrende praksis.
Og altså, utfordringene her mange. For det første så vil det føre til en vridning mot engelskspråklig publisering. Det fremdeles svært mange fangeområder som ikke har hverken altså relevante eller gode open access kanaler, publiseringskanaler på norsk. Og dette med fagspråket, det altså dette kan vi vie et helt seminar om. Altså samfunnsansvar, vi har bidrag til offentligheten, det pålegger oss både forlag, forskere og institusjoner å utvikle norsk fagspråk. Vi vet at de fleste forskere tenker å skrive bedre på sitt eget morsmål, og at det skjer bedre læring og så videre. Open Access krever finansiering. Det ikke lenger liksom gratis og åpent. Alle skjønner at det må penger til nå, heldigvis, for å få ut forskning, også offentlig finansiert forskning. Vidar Enbakk nevnte metaforen økosystem da han snakket om finansieringen, og det en god metafor, fordi at det sier noe om at når vi driver og pirker i den ene biten her, så endres hele greia, og det dukker opp ting, effekter og konsekvenser vi ikke har forutsett. Dette veldig, veldig komplekst. Man flytter betalingen over fra abonnenter, fra leserne og brukerne av innholdet over til avsenderleddet, til forfatterne, til deres arbeidsgivere. Stort sett så gjøres dette ved at det etableres fond på universiteter og høyskoler. Og det vanlig praksis å søke om såkalt APC, som Article Processing Fee, altså det det koster å prosessere en artikkel gjennom systemet. Og veldig ofte så internasjonalt så den individuell, altså det noe hver forsker må søke om og få innvilget og betale for, og så går det gjennom. Forskningsrådet sier at de vil støtte inntil 50% av det koster å utgi en vitenskapelig artikkel, og resten av finansieringen uklar. Skal disse betale disse tidsskriftene betales gjennom individuelle APC-er, altså sånn at en forsker må søke sin høyskole eller sitt universitet om midler for å kunne publisere en artikkel i Norsk antropologisk, Norsk historisk tidsskrift, Edda og så videre. Eller det mulig å tenke oss en kollektiv løsning? Det sånn at vi kunne samle opp fakturaene og at institusjonene selv sørget for finansiering av disse tidsskriftene? Jeg for det siste. Hvis vi kjører en individuell løsning, så ser vi for oss et enormt byråkrati, som i seg selv kan gjøre det mer fristende å publisere andre steder, for det rett og slett mye enklere. I tillegg så gjør det tidsskriftene veldig sårbare. Vi i et lite norsk språkområde, med tilgang på artiklene tåler ikke alltid en nedgang i antall artikler uten at det går utover kvaliteten. Kvaliteten enormt viktig, og hvis vi begynner å fire på den, så vi ute å kjøre. En annen ting at dersom vitenskapelige artikler skal finansieres av fond per artikkel, per forfatter, så forhindrer det at folk med fast institusjonstilknytning kan søke. I mange av tidsskriftene, i alle fall av de som utgis på universitetsforlaget som jeg kjenner godt, så det et stort problem. Det lokale historikere som publiserer der, det NRK-forskere, det advokater, det studenter, psykologer, lærere og så videre. De kan ikke søke på slike fond. Det kan heller ikke stipendiater som nettopp ferdige og ikke har fått jobb.
Det kan ikke folk fra andre land som vi publiserer i norske tidsskrifter. I Edda for eksempel er det svært mange svenske og danske forskere som publiserer, eller Ibsen-forskere fra Polen eller fra India har ikke sjans. I tillegg så kommer hele problemet med finansiering av bokanmeldelser, av kronikker, av debatter, av essays som ikke er vitenskapelige publikasjoner. Dette utgjør sentrale deler av, av det som jo er en faglig institusjon, et tidsskrift. Mange av disse tradisjonelle faglige institusjoner som ikke minst leses på grunn av det stoffet som ikke er vitenskapelig. Det er kjempeviktig. Et annet poeng som ble nevnt her, som Vidar Røge nevnte, det at det vi ser en voldsom økning i etableringen av nye tidsskrifter, altså en større økning faktisk enn i veksten i publisering, det jo interessant. Institusjonene, bibliotekene, universitetene og høyskolene er nå selv utgivere, og hevder at hos dem, i noen tilfeller i hvert fall, hos dem er det gratis å utgi. Som jo bare betyr at de kan leve med skjulte kostnader. Gratis er det jo ikke. Det ifølge Torkel Brekke, som leder dette utvalget, som vi skal høre mer om senere, så er det trolig de dyreste open access utgivelsene for et samfunn. Det de som tilsynelatende er gratis. Oh ja, sorry. Og dette altså en praksis som kan bety at forskernes frihet til å velge publiseringskanal kan bli svært innskrenket, for vi vet jo det, når det knapt med midler, så kan man bli styrt i feil retning. Det oppløftende at i Norge nesten i alle tilfeller snakk om en temmelig åpen og veldig liten tidsskriftøkonomi. Ingen store skjulte marginer eller gullgruver noe sted, og det gjør det mulig med et samarbeid om kollektive løsninger. Vi ser nå at det noen kraftige dytt for å få folk til å bade, men liten vilje til å legge til rette for denne badingen. Det kan hende at vi får til en sånn ordning med finansieringssystem, men vi får vite nå at dette kommer ikke til å skje i 2017. Jeg skal bare hoppe kjapt her. Vi vet, hvis jeg skal bare holde meg i badmetaforikken, altså penger skaper veldig sterke strømmer. Her det urent farvann. Det fare for at enkelttidsskrifter kan komme til å drukne, hvis jeg virkelig skal liksom ta dette helt ut. Det viktige institusjoner som bærere av en faglig offentlighet, og har vært det i årevis. Så jeg må bare si at jeg fremdeles har sterk sympati for vassinga. Takk for det, Hege. Da det Kjellar sin tur. Kjellars Berge professor i tekstvitenskap ved Universitetet i Oslo. Og du også doktorgrad fra NTNU i anvendt språkvitenskap og har vært styreleder fra 2005 til 2008 av NFF. Ja, takk for invitasjonen og takk for at jeg får lov til å stå her oppe i en privilegiert posisjon og si min mening. Det alltid like hyggelig, men samtidig ganske utfordrende, særlig når det dette tema som skal tas opp, open access, som fra mitt ståsted, da, som den som når man publiserer forskning, en abstrakt, eller jeg kjenner ikke problemstilling fra eget virke i mitt tilfelle. Hvis man skal publisere internasjonalt, og det skal man jo, og det gjør vi jo, så det etablerte tidsskrifter innenfor Sage, Taylor & Francis, altså miljøer som, hvor man gjør tingene automatisk og så videre, og så får man svar, og så får man det inn og trygt, og allting går som greit, så lenge det finns folk der ute, ikke sant, som jobber gratis for disse forlagene, for det gjør de jo.
Altså jeg bare i løpet av gårsdagen så fikk jeg tre henvendelser fra internasjonale tidsskrifter om å være fagreferent, som jo da inngår på en måte som en del av den kulturen her, det å være vitenskapskvinne og mann da, internasjonalt da. Så jeg tenkte jeg skulle nærme meg denne problemstillingen med open access fra en litt rikere innfallsvinkel enn det som har vært tilløp til her. Jeg synes det som presentert av vår forskningshverdag og vår publiseringshverdag på en måte for snevert i forhold til den diskusjonen. Og jeg har lyst til å løfte fram en del problemstillinger som jeg da erfarer og har erfart som forsker da i 30 år på universiteter rundt omkring i Norden. Men også da som medlem i diverse utvalg. Jeg sitter også i dag som leder for læremiddelutvalget i Universitets- og høyskolerådet. Og vært her i 10 år, tror jeg. Kan ikke huske hvor lenge jeg sitter der, men i hvert fall leder de siste årene. Og så har jeg også sittet i, og det viktig for offentligheten, et sakprosautvalg i Kulturrådet, hvor vi da leser det som kommer ut av sakprosa. Blant annet din bok, Jon, veldig flott bok, helt enig i det. Og bestemmer om de skal kjøpes inn til folkebiblioteket eller ikke sant? Og det også forskning, og det forskningspublisering. Så dette forskningspublisering må ikke reduseres til en lite knippe publikasjoner i et internasjonalt marked, hvor alle sammen tror de skal få Nobelprisen i medisin, så som Moser-gjengen altså. Det så latterlig at det hører ingen steds hjemme å holde på den måten der. Av og til når jeg hører politikere snakke om dette, så lurer jeg på hvor i verden de har fingrene sine hen, og hvor de har hodet sine, eller hva de har peiling på. De kan i hvert fall ikke vært mye på universitetsinstitutter og jobbe, altså, fordi av og til så får man et inntrykk av at vi har en sånn universell konkurranse som nå først i målet, hvor alle sammen på en måte konkurrerer på like linje med 100-metersløperen for Jamaica. Altså sånn det ikke, dere. Det en rik kultur dette, og det består av veldig mange ulike former for intellektuell aktivitet som knyttet til publisering. Og da har jeg lyst til å nevne at, og bare gjenta det, at vi i universitetsloven så jeg og vi som ansatt ved universitetet forpliktet på tre arenaer. Vi forpliktet til å forske, ja, og publisere. Vi forpliktet folkens til å undervise den oppvoksende slekt slik at de kan overta etter oss. Apropos lausungene, ikke sant? Som du snakket om, som blir ansatt når de 50 år nå. Og så har vi da det siste som å opplyse folket vårt slik at vi kan bevoldes anstendig samfunn. Og det var det som Vidar nevnte, paragraf 100 i grunnloven, altså det en ganske viktig grunnlov, paragrafets tilleggsledd da, hvor altså staten skal legge til rette for ytringer. Og da har vi det heldigvis da i Norge, det slik at politikerne har skjønt at de nødt til å støtte disse ulike verdenene, ikke sant, med penger, slik at det mulig å gi ut Jon Indriks bok på norsk. Det ikke mulig normalt i et land med 5 millioner mennesker. På det faget ditt, ikke sant? Det jo ikke 100 000 mennesker som synes det kult å lese om den førkeiselige antikken, romersk, ikke sant? Jeg synes det var kult, da jeg leste den til og med i Italia. Og det også mulig, ikke sant, å få gitt ut på tidsskrifter og alt dette som vi har snakket om. Og det også mulig dere å få gitt ut lærebøker om anatomi for sykepleiere med 50 studenter på et lite lærested i Norge, altså. Så det et veldig bra system vi har, og dette forutsetter at forskerne med og bidrar. Jeg kan også nevne som en liten sånn debattekke, jeg har lyst til å ta to utfordringer her sånn. Jeg synes når jeg var litt sånn småsur når Underdal snakket, han nevnte dette her med elitedivisjon og reise med jobb i stat eller skrive på engelsk og sånn. Det høres ut som veldig mange holder på med det da. Det gjør man jo ikke. Vi har jo et liten elite som holder på med det. Jeg vil også minne om at bare for 2 dager siden så var det så vidt da den eliten vant i Østerrike. Et valg, presidentvalg der nede, det en stor motstand mot denne elitetenkningen blant folk flest. Vi må bry oss om folk flest. Så det var det ene eksempelet. Det andre eksempelet, jeg var på konferanse i USA, selvfølgelig på et sånt eliteuniversitet, da, for det jo der det fint å være, Georgetown. Og der ble det løftet fram av Bernie Sanders at disse nordiske landene lå på top 5 når det gjaldt literacy level, og det det vi snakker om her. Kunnskapskultur utvikler slik at folk kan få tilgjengelig da. Og da kommer vi da til diskusjonen om open access. Altså forskere skal kunne skrive læremidler, de skal kunne skrive bøker for det allmenne markedet, og så de skal skrive med forskning. Og hvordan kommer da open access inn i dette? Og da mener jeg det en utfordring, og det problematisk med det, som for så vidt du var inne på, Hege, men sett fra et vitenskapelig standpunkt, så det måten systemet rundt forståelse av vitenskapelig publisering konstruert på som problemet. Tellekantordningen, ikke i seg selv. Altså, som flere har vært inne på, jeg ikke imot at man skal publisere for internasjonale lesere. Det jo klart vi ønsker det. Det ikke det problemet. Vi ønsker også at flere skal gjøre det, for vi har noe å komme med, ikke sant?
Men det er ikke det som er problemet, det er innretningen, og der jeg lurer fælt på hvordan det skal passes til dette Open Access. Og der er to problemer i hvert fall. Det ene er forståelsen av hvem er det som definerer hva som er vitenskapelige miljøer i tellekantordninger. Det er altså ikke institusjonen vi jobber ved, men det er de såkalte fagrådene. Hva er et fagråd, dere? Hvordan er de laget? Er det Gud som har skapt de fagrådene? Altså, det systemet virker av og til som om det er laget av Gud, litt sånn som Linnaeus trodde om plantene og artene på jorda, hvor alt var, ikke sant, organisert i ulike sånne hierarkiske systemer, og liksom alt plassa. Sånn er det også med fagrådene, at er du er støkk liksom, i et fagråd. Jeg vet for eksempel ikke hvilket fagråd jeg tilhører. Jeg får opplyst om det da. Men som jeg sier, det jeg publiserer passer jo aldri i de fagrådene. Altså, det er jo ikke der. Så det fagrådskategoriseringene er jo i seg selv et problem. Og hvis man for eksempel, sånn som da Hege nevner her, med publiseringspengene skal gis til noen institusjoner, så må det, hvis det ikke skal være til mitt instituts ledelse, da, som består av alle mulige fagmiljøer som har ulike fagråd, er det da fagrådene skal man gjøre dette her? I så fall, hvordan skal de være konstruerte da? Det andre problemet som jo hele tiden er utfordring her, det er dette divisjonssystemet. Altså at du har en første divisjon, en andre divisjon, og har jo en merkelig grunn valgt å kalle det første divisjon, andre divisjon da. Men altså 2, 1 og 0. Altså det systemet der sånn, det er også laget av folk som tror på Linnaeus sitt system. Altså at det er en fast strukturering. Jeg publiserte nå to veldig bra artikler, tror jeg. I hvert fall leses de veldig solid, og de leses internasjonalt også, kan jeg si. Og vi tenkte ikke på hvilket tidsskriftskategorisering det hadde, men det hadde altså nivå 1. Og det var altså British Education Association, som er altså worldwide og sånn, men det er altså noen litt fagråd som har blitt at det skal være 1. Så skulle vi publisere en ny artikkel nå da, sammen med en kollega, og så sier vi at nå skal vi fange med å være jævla kyniske. Så da fant vi ut at Scandinavian Journal of Education, det er nummer 2. Hæ? Wow! Altså skjønner dere, ikke sant? Det er noe som ikke stemmer med dette systemet. Så hele det systemet der som bygger på en slags form for tillit til at disse strukturene, de intellektuelle vitenskapelige strukturene på en måte er satt en gang for alle. Altså hvis ting endrer seg, så vil det alltid være vitenskapelige kamper, og det vil bare bli forsterket hvis det også skal følge penger, sånn som du snakket om, Hege. Skal dette også kobles opp til publiseringspenger? De som på en måte holder på der og der, de får mest penger. Og de som ikke gjør det, så får vi et bisseslagsmål uten like nede på institusjonene. Røege nevnte dette med at disse pengene ikke skal knyttes til individnivå. Og du snakket videre om realitet og idealitet. Jeg kan si at realitet er at de brukes på individnivå. Alle mennesker i rekrutteringsstilling som driver og skal slåss om å få en posisjon, de vet at de blir målt på det. Så ikke vær dum, ikke vær naiv altså. Så dette her er et kynisk maktspill som blir konsekvensen av dette her. Og det ønsker vi jo ikke. Og da tenkte jeg skulle gå tilbake til utgangspunktet mitt. Altså, jeg tror de fleste av oss som er forskere og vitenskapsfolk, og som har drevet med dette såpass lenge som jeg har gjort da, vi synes ikke det er kult å konkurrere for å komme først i mål, altså. Vi synes det er veldig ok å formidle og drive vitenskap for å finne ut ting, og for å formidle det til samfunnet, slik at samfunnet kan bli bedre. Det er det etos som nok gjelder både Kjellars Berge i all sin ynkelighet, og Nobelprisvinner ektepare Moser fra Vestlandet, som av en eller annen merkelig grunn har klart å oppnå en medisinsk doktorgrad, til tross for at de da jobber i Norge. Sånn at vi må, synes jeg, når vi skal diskutere dette, prøve å se rikt og omfattende og mer komplekst på måten de vitenskapelige jobber. Vi må innarbeide ordninger som gjør at vi kan ta vare på både læremiddelstøtten, dette med formidling til sakprosabøker, og også vitenskap. Og da er det jo selvfølgelig, og det er kanskje avslutningen da, da er det også veldig viktig på en måte å ta vare på den typen infrastruktur som NFF-stipendmidler da representerer. For jeg kan jo si det sånn, folkens. Hadde det vært universitetsmiljøene med en politisk ønsket konkurranse med internasjonalisering som mål, som hadde satt dagsorden, og ikke NFF hadde eksistert, folkens, ja, da hadde det norske markedet for bøker når det gjelder formidling, læremidler, og sakprosa har vært temmelig tynne greier. Da måtte vi lest om
romerne før keiserne overtok på engelsk, Jon. Og du hadde ikke skrevet den, tror jeg. Takk. Takk for det, Kjell Lars. Så var det din tur, Olav. Olav professor I rettsinformatikk ved Universitetet I Oslo. Han leder av Forskerforbundets opphavsrettsutvalg. Og ved siden av Alexander Kristoff og Edvald Boasson Hagen Olav den mest avbildte syklisten I norske medier. Ja. Ja, takk. Jeg har tenkt å si, det har jo Frank allerede sagt I innledningen, at jeg liksom her med to hatter, både Forskerforbundets leder Forskerforbundets opphavsrettsutvalg og som styremedlem I NFF, og med den siste tingen så skulle jeg kanskje ikke sagt to hatter med to sykkelhjelmer, men skal la det ligge. Peke på at det er flere interessante prosesser som går parallelt nå, og vi har vært innom dette utvalget som skal komme en innstilling om Open Access, som Torkel Brekke leder. Så pågår det en revisjon, en prosess med revisjon av forskningsetikkloven, og man får også revidert forskningsetiske retningslinjer, så vidt jeg forstår. Jeg synes det litt sånn merkelig timing, at man ikke venter på at loven ferdig revidert før man har nye retningslinjer, men det skal jeg la ligge. Og så pågår det en revisjon av åndsverkloven, slik at det kommer en ny... Så den også ute på høring nå, så dette liksom ting som alt sammen berører oss i dette. Vi som forskere, vi tjener jo ikke penger på å liksom, skrive artikler, altså ikke sånn direkte, da. Det jo en del av jobben vår som vi får betalt for og sånn, men det ikke sånn at vi lever av å... Liksom, altså vårt forfatterskap I liten grad lønnsomt. Det I hvert fall svært få som tjener mye på dette, og vi opptatt av å bli lest, og derfor så virker jo liksom, Open Access og det ut sånt, det virker jo tiltalende. Og som noen har vært inne på etter hvert, det har vært en diskusjon som har modnet en del. Jeg kom inn I den diskusjonen via opphavsrettsutvalget I Forskerforbundet, da dette var nærmest en sånn religiøs vekkelse, hvor folk skulle si at du skal publisere I Open Access. Du får ikke lov til å publisere, du skal ikke få lov til å publisere andre ting. Andre steder var det mange som hevdet da. Da måtte man jo gå I en sånn forsvarsposisjon og si at det, man kan ikke la seg styre av at en sånn skal være I den måten der. Så vi var en del kritiske I en del sammenhenger, så det ble etter hvert slik at hver gang man skulle ha noen sånn kritiske røster I sånne Open Access-debatter, så ble det liksom Helge Rønning og eller meg som ble invitert til å ha de rollene der, selv om ingen av oss egentlig noe sånn prinsipielt mot dette, selv om vi mener at man skal ha frihet til å bestemme den kanalen man selv ønsker, og selv om man kan vise til at det veldig mange kan lese, og kanskje også innom Open Access-tidsskrifter som gratis, så det ikke sikkert at de leses av de som vi ønsker å nå, som jo et poeng. Altså at vi vil jo gjerne skrive I kanaler, publisere kanaler, så hvor vi når frem til de vil nå frem til. Så det et press på våre rettigheter som forfattere, og da snakker jeg som forfattere også som faglitterære forfattere. Vi har sett, som noen var inne på I innledningen, at det kommer til sånn rettighetspolitikk på universitetene. Frank nevnte dette famøse dokumentet om forslag til nasjonal rettighetspolitikk. Det mener veldig mye om det, men jeg har ikke tenkt å si akkurat så mye om det nå. Men mange institusjoner har kastet seg litt over det og moderert seg etter hvert, men ut fra en litt sånn kjekt ha-tanke, ja, nå skal vi overta alle rettighetene til det som våre ansatte skaper. Og setter dels noen ganske grelle eksempler på det, og så det samtidig et press på å publisere I åpne kanaler, som også ofte betyr å publisere I praksis, publisere med åpne lisenser, type Creative Commons og lignende, altså at hvor man liksom sier at dette skal kunne distribueres og utnyttes fritt av andre, at det noe som gjerne koblet sammen med dette, og synes jo at hvis, I den grad man sier at nå skal vi overta rettigheten til ansatte, eventuelt pålegge dere og publisere på en måte som gjør at dere oppgir deres rettigheter, så det på en måte litt sånn ekspropriasjon uten vedlag av det som faktisk tilhører oss, som jeg synes vi ikke skal akseptere uten videre. Så
problematisk dette som nå har vært innom når det gjelder open access, altså fra det å tro på at dette var gratis, og innsi at det er det jo ikke. Og som Hege sa, fra gratis og åpent til lukket og kommersielt, altså det vi jo ser nå at det går i retning åpent og kommersielt. Ikke sant? De store forlagene, de har de store kommersielle internasjonale vitenskapelige forlagene, de såkalt STM-forlagene, det ikke noe knapt noen virksomhet som mer lønnsomt enn det. De sier at de tjener til og med, har til og med høyere fortjenestemargin enn våpenindustrien, påstår noen. Men det liksom, de tjener vanvittig mye penger, de store internasjonale forlagene, på dette, og de finner da nye forretningsmodeller, hvor de skal ha oss til å, altså de som forsker, de som skal publisere en artikkel, til å betale et vederlag for å publisere artiklen, i stedet for at man betaler for abonnementet på dette. Og merket at Inge Johanne sa, snakket om betydningen av sånne working papers, at man publiserer working papers. Noe av det siste jeg leste om dette her, det nå Elsevier kjøpt opp det der som heter SSRN, altså Social Science Research Network, som har vært nettopp et sted å publisere sånne work in progress papers. Hva Elsevier vil med dette, det vet man jo ikke, men de har i hvert fall kjøpt opp, så nå det også inne i et av disse store kommersielle internasjonale forlagene. Og dette her at, altså, man sier jo ofte at penger ikke noe problem når man har nok av dem, da de heller ikke så interessante, men vi vet jo at det har vi ikke. Og hvis man skal betale til dels ganske høye summer, i hvert fall for det som vi vant til å ha til rådighet, altså driftsmidler, så det mye penger, for å publisere artikler, så det sånn at hvis man vet at her det nok penger, så det ikke noe problem. Men når det ikke det, man sitter med noen penger som skal fordeles, altså, og sier hvem skal få penger til å publiseres, det et scenario jeg liker veldig dårlig. Først får man en runde til med sånn søknadshelvete og byråkrati, og jeg kan ikke fordra å skrive søknader, så jeg vil slippe å komme inn i dette her. Og så får du den situasjonen da, liksom mitt sånn skrekkscenario at man et forskningsmiljø, så ser man at i år det skrevet 25 artikler for forskere i vårt miljø, som alle har funnet gode nok til å publiseres. Dessverre har vi bare penger til å publisere 15 av dem, eller 10 eller noe sånt. Hvem får penger? Og da kan jeg gjerne si at jeg rause sånn overfor unge, friske stemmer og sånt, men vi i praksis ikke det når det kommer til å fordele ressurser. Altså, for da det liksom, det som vi gamle holdt på med, det jo det som viktig. Da. Så det kjekt med litt sånn unge, friske røster av og til, men liksom, det ikke der ressursene går i praksis, for det jo ikke de unge, friske som sitter på de pengene. Så hva det vil bety i forskningsmiljøene, det noe av det som bekymrer meg. På et seminar om dette i Vitenskapsakademi for ikke så lenge siden, kommenterte akkurat dette, så var Bjørn Haugstad som sa at ja, men hvis man kan enkel økonomi, så skjønner man jo at disse publiseringspengene man får for publiseringspoenger, de dekker jo alle sånne publiseringsbidrag, men da lager man dette liksom til sånn nullsumspill, og så ser man at disse publiseringspoengene går ikke, eller pengene for det går ikke til institusjonen, det går til de store forlagene sånn for å publisere artiklene, og da liksom nuller dette ut hele den ordningen. Og så det siste jeg vil si om dette, det det med kollektive vederlag. For det sånn at faglitterær forfatterfond, og altså, de pengene som går via Kopinor-systemet, det tas jo inn som vederlag for at man bruker opphavsrettslig beskyttet artikler, hvor man da har et system for å kalkulere hvor mye kopieres og distribueres på ymse måter, hvor stor andel av det det som vernet og dermed skal betales for. Og hvis vi sier at ja, dette kan dere kopiere fritt, så vil da dette gå inn og si at ja, men det skal ikke betales vederlag for. Så det betales liksom, kopieringsvederlag. Det som publiseres med den type lisenser kalkuleres ikke inn i den andelen skal betales vederlag for, slik at det da kommer mindre penger inn i systemet. Og det betyr også, som har vært nevnt noen, at hvis man publiserer på den måten, så blir ikke de talt med når man skal vurdere om man kvalifisert for å søke ymse stipender og sånne ting. Og vi vet jo at, i hvert fall for en del av oss, så det, når vi ikke har sånn veldig romslig med driftsmidler, så det å kunne liksom, år om annet få et reisestipend eller et annet stipend fra faglitterære forfatterfond, ja, det penger som kommer godt med, som man egentlig kan som gjør det mulig å enten reise til et hyggelig sted uten at det nødvendigvis en konferanse, men et interessant sted å besøke.
og at man kan få penger til å for eksempel skrive sånne bøker som Jon har skrevet eller noe sånt, da, og som kanskje ikke passer inn i noen av disse nivå 1, nivå 2 og tingene her, men at som viktig at blir skrevet. Og så at de pengene de blir borte, i alle fall de reduseres i den type system, og hvis man skriver i det systemet, så er man heller, så vil man heller ikke ha den publikasjon, de publikasjonene som man trenger for å nå opp i en del av disse stipendieordningene. Så jeg synes det også verdt å tenke på, og om hva det betyr når man publiserer på den måten. Så tenkte jeg på når Hege snakket om sånne bademetaforer, at jeg, egentlig så jeg sånn som jeg liker å ha dypt vann, sånn at jeg kan stupe ut i å få kullersjokk overstått, altså fremfor å vasse ut og kjenne at det blir kaldere og kaldere og kaldere. Jeg vet ikke om jeg vil stupe ut i dette her likevel, men da tror jeg skal stoppe det. Tror jeg klarte å holde tiden til med Frank. Takk for det, Olav. Nå kommer vi liksom til høyrepunktet nesten, fordi at du har sagt at du har lovet oss litt innsikt i det arbeidet og de retningslinjene som ble lagt frem den 15. Men det en av tingene som jeg ser en av de tingene som utvalget skal drøfte, vurdere og foreslå tiltak til, det forutsetninger for å lykkes med foreslåtte retningslinjer fra Kristin, risikoanalyse. Jeg vet ikke om det kunne være litt artig, for vi har jo fått en del både motforestillinger og spennende tanker her. Men da gir jeg ordet til deg, og så tar vi en liten pause mens vi rigger oss til debatten etterpå. Det jeg skulle si, alt jeg gjerne skulle sagt nå på 10 minutter, det bare går ikke. Så vi får bare starte et sted. Jeg veldig glad for å få lov å være her. Jeg veldig glad for at jeg klarte å sette hele dagen til å være her, for det har vært veldig spennende. Nettopp som du sa så innledningsvis, det Kristin laget et utkast til noen retningslinjer og til et mandat for denne gruppen som vi har diskutert med KD. Og mye av det har nettopp gått på at vi kan ikke bare få opp en sånn idealistisk liste med retningslinjer. Vi vet at dette er komplekst farvann. Det er urent farvann. Vi må ha noen i tønna på toppen som holder utkikk, og vi må følge med på dette over tid. Derfor så la vi også inn i mandatet at det utvalget som skal jobbe her, de må også si noe om, ok, her er dere vi foreslår som retningslinjer, men hva må til for at dette skal kunne funke? Og den listen begynner å bli ganske lang. Jeg skal si litt grann om Open Access, jeg skal si litt grann om de retningslinjene som kommer til å bli foreslått, og de diskusjonene man har hatt underveis, og de har vært mange. Og jeg veldig glad for at sånne organisasjoner som både Forskerforbundet og Faglitterær Forfatter- og Oversettforening, jeg veldig stolt for at jeg nå klarer å si det uten å snuble, til stede og vaktbikkjer. Det trengs, for dette komplekst. Det også viktig for meg å si at det vi ikke må glemme, det så lett å drukne i open access og gull og grønn og finansieringsmetoder og penger hit og dit. Det vi snakker om å få til god kommunikasjon av vitenskapelige resultater. Og det må vi aldri glemme. Og det jo hele bakgrunnen for at man ønsker seg en overgang til open access, hvor man ser at hvis vi kunne få til dette, så ville vi kunne gjøre viktige resultater tilgjengelig for et mye bredere publikum, nettopp fordi det i dag så dyrt å kjøpe disse abonnementene. Sånn at den idealistiske bakgrunnen der jo fremdeles. Man sier, hvis vi fikk til dette her, så ville vi kunne få til noe veldig bra. Derfor så vårt mål at selv om vi møter problemer underveis, så sier vi ikke det betyr at dette vil vi ikke. Da sier vi det betyr at da må vi tenke kreativt sammen med så mange hoder som mulig for å finne en løsning på det. Veldig fort, det du snakket om, Hege, dette med altså individuelle APC-er for hver enkelt artikkel og sånn, nei, vi vil ikke ha det. Vi vil ha mer hensiktsmessige måter å finansiere
eller å betale for åpen publisering på. Vi vil lage ikke-byråkratiske metoder, heller få institusjonene til å slå seg sammen i konsortier, telle opp via Kristin, se i etterkant, snakke med avtaler med forlagene, hvor mange har publisert hva, og så får vi til det. Liksom. Vi kan ikke, det internasjonalt også holdningen, vi kan ikke ha en ordning hvor det skal gå en faktura for hver og en telling for hver artikkel som publiseres. Det vil bli alt for dyrt, og vi tar alt for mye ressurser vekk fra forskningen. Sier ikke at det enkelt, men jeg sier det må vi bare få til. Mye av det som utvalget har diskutert, og utvalget består jo av forskere, og det har vært veldig bevisst at vi fra Kristins side har et ansvar som koordinatorer og pådrivere for Open Access, men det har vært veldig bevisst at det skal være forskere, forskningsmiljøene selv, pluss en representant fra forskningsrådet, som sitter i utvalget. Noe av det første de begynte å diskutere var tellekantsystemet. Gjøv løs på det med liv og lyst, og det har vært heftige diskusjoner om hvorvidt de skulle foreslå å fjerne hele nivå 2. De har landet på at de ønsker ikke det, men det kommer til å komme en diskusjon om hvilke utfordringer nivåindelingen fører til i forhold til ønsket om en overgang til Open Access. Det de derimot kommer til å foreslå, det er at det legges inn et ekstra insentiv i publiseringsindikatorordningen, på samme måte som man, altså det, de er uenige med Nasjonalt publiseringsutvalg, som sier at publiseringsindikatoren er OA-nøytral. De mener at nivåindelingen gjør at den er ikke i dag nøytral. De mener det er legitimt at man bruker publiseringsindikatoren for å nå politiske mål, så de ønsker at man på samme måte som man plusser på en faktor for internasjonal samarbeid, at man også plusser på en faktor sånn at du gir et ekstra økonomisk insentiv hvis man publiserer åpent. Det andre som jeg tenkte jeg skulle nevne helt konkret, det er, og som har ligget som et grunnforslag også fra oss i Kristin, det er at vi sier at gitt at vi får på plass en god nok infrastruktur, sånn at det ikke blir et utilbørlig ekstra arbeid for forskerne, så mener vi at vi skal kreve at alle artikler som skal være del av RBO-ordningen, altså gi tellekantpoeng, de skal deponeres i et eller annet fornuftig institusjonelt arkiv. Ikke nødvendigvis gjøres åpent tilgjengelig, men ligge der. Det vet vi av erfaring at vil føre til at en stor andel av dem kan gjøres åpent tilgjengelig gjennom såkalt grønn open access. At du gjør tilgjengelig en kopi, den er ikke nødvendigvis fra starten, eller den er ikke fra starten publisert åpent. Den er publisert i et tradisjonelt abonnementsbasert tidsskrift, men du får lov å gjøre en kopi tilgjengelig. Veldig mange av forlagene lar deg gjøre det etter en periode på kanskje 6-12 måneder eller noe sånt. Så det kommer til å komme som et forslag at alle artikler som skal gi tellekantpoeng, de skal legges ned i et arkiv, og så kan bibliotekene eller andre administratorer gjøre tilgjengelig de som det er mulig å gjøre tilgjengelig. Skal vi se... Ja, det som også må sies, det er at det utvalget som jobber nå, de har fått et mandat om å starte med å se på artikler. Arbeid, det snakkes også mye om åpen tilgang til forskningsdatasett og åpen tilgang til bøker. Det er to mye mer komplekse områder som man har snevret inn og sagt vi starter med artikler. Vi har også sagt at det er komplekst, altså noen fagområder er mer komplekse enn andre. Noen fagområder er sånn at de nærmest, de vil stupe. Så de vil bare hoppe ut i med en gang og si, ja, men selvfølgelig skal vi ha det åpent. Partikkelfysikk har jo nærmest gjort det internasjonalt allerede, gjennom CERN. De sier, ja, men vi har hatt tradisjon. De har hatt sin archive, dette med working papers, i mange år. Der er tradisjonen å være åpne, så de sier, ja, men vi vil først. Lingvistene er på vei. De har gjort det som vi nå prøver å gjøre i større skala, nemlig å ta... internasjonale, store, anerkjente tidsskrifter som gis ut av de tradisjonelle forlagene, og så at hvis det er et fagmiljø som internasjonalt er lite nok og samlet nok, så kan de da gå til forlagene og si, hei, vet dere hva, nå vil vi ha dette åpent. Hvem vil utgi det da?
Da var blant annet et av de tidsskriftene som ble gitt ut av Elsevier, hvor Elsevier sa «Nei, det vil ikke vi, eller dere kan få det for denne prisen». Så sa de «Ok, nei, da vil vi ikke at dere skal utgi det lenger». Da gikk de til et mindre, billigere forlag. Så får man se hvor det ender hen. Men poenget at der hvor forskermiljøene klarer å samle seg og si «Sånn vil vi ha det», så klarer de å få det til. Det vi fra Kristins side gjør nå, det at vi samarbeider veldig mye internasjonalt, samarbeider med store internasjonale institusjoner, altså Max Planck Society en av de som går virkelig i bresjen. Vi samarbeider med nasjonale konsortier, Nederland, Østerrike, Sverige, Finland, England. Begynner å bli ganske mange europeiske land som står samlet, om å gå til forlagene, og da snakker vi om de tradisjonelle abonnementsbaserte tidsskriftene, og si, hør her, nå vil vi inngå avtaler som gjør at vi tar disse tidsskriftene, og så skal alt som publiseres i dem bli åpent. Nederland har inngått en del sånne avtaler nå, med Wiley, med Sage for eksempel, de har inngått en avtale, ja, nå husker jeg ikke, det litt forskjellig. De har inngått også en avtale delvis med Elsevier, men Elsevier fryktelig tilbakeholdende. Men poenget da nettopp fordi vi ønsker å, altså vi vil til Open Access, men vi vil i, aller, i så størst stor grad som mulig gjøre det på en måte som gjør at dere kan publisere der dere ønsker. Derfor så går vi inn i avtaler med forlagene og sier at fortsett å være abonnementsbasert inntil en kritisk masse av artiklene blitt åpne, da kan hende dere flipper. Så nå vi, Kristin, sammen med bibliotekene i fagbibliotekene i Norge, i dialog med Sage, Taylor & Francis, Elsevier, Springer, Oxford University Press, altså 5-6 forskjellige forlag, hvor vi prøver å få til avtaler som gjør at vi bruker de pengene vi tidligere brukte på abonnementer, og så i stedet så skal det gjøre at artiklene åpent tilgjengelig. Da blir det såkalt hybrid som mange veldig imot, og vi også imot det hvis det dreier seg om såkalt double dipping, det vil si at vi betaler fullt ut for abonnementet og så i tillegg betaler for åpen publisering. Det vi gjør nå at vi tar abonnementspengene og så gjør vi det om. Sånn at vi ikke betaler dobbelt opp, da tenker vi, da såkalt hybrid, altså åpen tilgjengeliggjøring av artikler som vanligvis ville vært abonnementsbelagt, da det greit. Det nærmer seg 10 minutter, og altså, det jeg tenker det viktig å si, Max Planck Society har gjort en analyse. De har gått inn og sett på de store forlagenes inntekter internasjonalt, abonnementsinntekter. Og så har de sett på det beløpet, delt det på antall artikler som man sånn noenlunde vet publiseres årlig, og så kommer de frem til at det vi faktisk i dag betaler per artikkel, det 3.600 euro, 3.800 euro. Hvis vi så ser på hva forlagene ber om betaling for å publisere en Open Access artikkel, så varierer det i dag fra, altså de billigste ligger på 4-600 euro, opp mot normalen ligger på et sted mellom 11 og 1500 euro. Mange ligger på 2000, kanskje 3000, men det er veldig få som ligger over 3800. Så hvis du tar alle verdens artikler, ganger opp med det vi regner som en normal artikkelavgift, så det mer enn nok penger i systemet, i abonnementssystemet i dag, til å publisere åpent alt vi publiserer i dag. Hvis du bryter ned, det som gjør at mange regnestykker der går gærent, at hvert land har en tendens til å regne alle sine artikler og si hvis vi skulle betalt for alle disse, så ville vi gått bankerott. Men vi skal ikke betale for alle de, vi skal betale for der hvor norske forfattere corresponding author. Og det rundt 60%. Bryter du det ytterligere ned på institusjon, så det stort sett mindre enn 60%. Så det et eller annet, altså, dette gjørbart, men det fryktelig mange utfordringer på veien, og vi veldig glad for alle de kritiske røstene som kommer opp med hva vi må være forsiktige med. Dette med altså, penger som gis til gode formål, selvfølgelig, altså, det gode formål, så må vi fortsette å støtte dem, og så får vi finne, hvis pengene ikke lenger kommer via Kopinor-penger, så får vi finne noe annet da. De gode formålene må vi fortsette å støtte. De norske tidsskriftene må vi fortsette å utgi. Vi må få det til. Og vi har veldig sterk tro på at vi skal få det til. Jeg tror jeg stopper der forløpig.